Au. Hei, velkommen til Brettspill med Takras. Nei, det handler ikke om sying eller strikking, men likevel så gjør det det. For i dagens episode så skal det handle om lappteppe. Jeg skal bare fortelle... den her lille... Au! Ja. Tror jeg skal holde meg til brettspillet. Hello! Patchwork av Ove Rosenberg. Han står blant annet bak spillet Agricola og Caverna. To spill som jeg har veldig forskjellige meninger om. Agricola, ikke så bra. Caverna, meget bra. Handler nesten om samme, men det er små endringer jeg har gjort som gjør spillet veldig forskjellig fra hverandre. Men, hva har jeg gjort her for noe da? Her er det lappeteppe. Vi skal ha et lappeteppe her, og et lappeteppe her. Et spill for to spillere. Og, som du ser, så tar det litt tid å sette opp spillet, fordi du skal ha en sirkel sånn, med lappetepper rundt midten her da. Så, spill for to spillere, lappetepper, masse knapper. Hvordan funker det? Kan det være gøy da, egentlig? Og, trenger du være flink til å lage ekte lappetepper for å like det her? Svaret på det siste spørsmålet er heldigvis nei. Du trenger ikke være flink til å strikke eller lappe noen ting. Det du trenger å gjøre, det er å være flink til Tetris. Det er noe helt annet. Så er disse brikkene her, det er en ferdig lappeteppe som du skal legge inn her sånn. Og så skal du få matche da andre mønster til å passe inn her. Og det er veldig viktig, fordi det handler om å dekke så mye som mulig av arealet ditt. På slutten av spillet så vil hver rute være minus 2 poeng, og det er ganske heftig. Og en knapp, det er 1 poeng. Jeg skulle ønske å ha de høyere stoler, altså. Dette blir litt latterlig. Men ok, brett i midten her, det viser en tidsforløp inn mot midten. Og så rundt hele brettet har du da forskjellige typer lapper du kan legge da på brettet ditt. Denne brikken her, den går rundt brettet, den begynner da på den minste brikken sånn. Og så kan du som startspiller velge å kjøpe en av de tre nærmeste her. Hvis du gjør det, så må du betale knapper. Prisen står her. Hvor mye det? Den koster 10 knapper, den står 7 knapper og 4 knapper. Men det koster mer knapper. Det tar tid å lage disse lappene også på brettet ditt. Så den første som koster 10 knapper, den koster 4 tid, den neste koster 4 tid, og den neste koster 2 tid. Og tid, det markeres ved å flytte markøren din inn mot midten i den spiralen her. Når du kommer til midten, så er det spillet ferdig. Og det som er viktig med den spiralen her, det er alltid den som ligger bakerst som får lov til å gjøre turen sin. Så hvis en gula kommer der, og du gjør en grønn person som gjør 2 tid, 1-2, ja, fremdeles grønn sin tur. Å ja, kan jeg kjøpe en ting til der for 1, 2, 3, 4. Og hvis du ligger på toppen, så er det også din tur. Så er det enda grønn sin tur. Så det er veldig viktig å administrere tidligt forbruket her. Og i tillegg ha nok knapper til å kjøpe de tingene du vil. Og i tillegg så må du passe på hvor denne saken her står. For du kan kun kjøpe de tre nærmeste. Hvis jeg kjøper den, sånn. Så legger jeg på brettet mitt, betaler tid og penger. Så kan neste mann velge de tre tingene. Så hvis jeg går bort dit igjen, så har du det masse å tenke på, og det er det som gjør spillet så kult, det er den her turrekkefølgen, og behandling av tid og behandling av knapper. Det som også er viktig å merke seg, det er at noen av disse lappene, de har knapper på seg. Så hver gang du lander på knapp på det hjulet her, så får du inntekt. Og hver gang du lander på en sånn lapp som dette her, en løslapp, så kan du ta den og legge på etter ditt. Og det unngår du minus 2 poeng på. Og det er ikke en handling å gjøre det heller, det er bare første mann ditt på tida. Så du vil bruke minst mulig tid, men du vil også bruke nok tid til å komme først. Hvis du er litt dum for å gå over knapper, så kan du bare bruke tid. Sånn 1, 2, 3, 4, 5 tid for å få 5 knapper. Eller 6 tid for å få 6 knapper, men da er det gul sin tur plutselig. Så når du spiller spill da, så tenker du ofte, oi, det her var en stor sak. Kostet 10 knapper, men gir meg 2 inntekt, men den var billig i tid. Eller den her, den var enda dyre tid og dyre knapper, men enda mer knapper i belønning. Den her, den gir deg ingen knapper på brikken. Kostet 2 tid, men billig i kjøpet og tar plass. Og så har vi en annen en også, skal vi se om vi finner den. Denne. Den har ingen knapper, kostet bare 1 knapp å bygge, og 2 tid. Kjempestor bit, nesten gratis å bygge. Selvfølgelig vil du ha den, men den tar veldig merkelig plass på brettet ditt. Så hvis du har sånt område igjen, så er det jo kun denne som passer inn der. Du kan ikke sette inn den etterpå. Så etter hvert som denne tingen her går rundt og rundt brettet, så vil det være vanskelig og vanskelig å velge akkurat de brikkene du trenger, særlig hvis det er lite plass igjen.
Så hvis det fort ferdig med å bygge ut her, så må det ofte si pass på senere runder, mens motstander bare kan plukke og velge det han vil. For han vet at ja, selv om det din tur, så kan jo jeg velge akkurat det jeg vil. Så det interessant, men det ikke mer enn det. Det et veldig kult, abstrakt tomannsspill med et fint tema og ganske kul grafikk også. Så det en veldig enkel anbefaling, rett og slett. Du vinner da med å ha mest knapp på sluttet spillet. Så husk at hvert tomme felt minus 2 poeng, så fyll at du kan. Og ikke la motstanderen din få alle de beste brikkene som gir inntekt underveis, så det poeng det også.